Send meg, Jenny. Den introen der skikkelig teit. Jeg tenkte å vlogge denne helgen her, for jeg føler jeg skal en del ting. I dag så skal jeg gi et besøk. Jeg kommer kanskje litt for sent, fordi at jeg bor på Os, og det er på Sotra. Jeg vet ikke hvem som skal kjøre meg, fordi at alle er opptatt. Men jeg fikser båten, fordi båten holder på å synke. Det er masse stormvind. Jeg er redd for at Sotra-broen bare skal knekke sammen. Temaet i besøket er 50-tallet til 00. Ganske stor. Det er 50 år. Det er ganske stor tidsrom. Jeg vet enda ikke hva jeg skal gå med, men jeg tror det kommer til å fikses. I'm ready to take a quick shower. Så det her kommer til å bli antrekket jeg skal gå med. Jeg vet ikke helt hva som årstall jeg er. Men det her var ikke det eneste jeg kom på. Jeg skal snart dra, men først må jeg ha litt snacks. Jeg tror det blir en økologisk smoothie for meg. Akkurat nå så er jeg på vei til bussen, og så fant jeg nettopp ut at jeg vant konkurransen fra Skjus. Er det sånn man sier det? Ja. Så jeg får en gratis t-skjorte. Dette er faktisk første gang jeg klarer å vinne en konkurranse på sånn internett og sånn. Jeg tror jeg kommer enten 1,5 timer for sent, eller 2 timer. Vi får se. Nå skal jeg i hvert fall til bussen. Kan du trykke av med denne knappen her? Den dagen Sotra-broen falt. Det var en helt vanlig dag. Vi skulle hjem til Hanna Kristiansen for å ha en hyggelig tid. Men det var noe ikke i vinden. Så gjorde meg uvel. Sotra-brua var i fare. Følg med på Emilie for å høre den sanne historien. Jeg satt der bare. Jeg skulle bare på ei barnebursdag. Men så falt Sotra-broen, og hele livet mitt endret seg. 300 mennesker døde. Nesten. Det var dagens film om Sotra-broen. Vi har nettopp kjørt over Sotra-broen. Det har vi. Oi, jeg ser det. Jeg holdt nesten på å ikke rekke bussen. Jeg bare sto ved døren, og så sto jeg bare, f**k, dette rekker jeg ikke. Hun bare styrte. Hun bare, nei, hva heter det? Så du styrte? Nei, styrte. Hun bare spurte. Men før det så kom det på den beste sangen på ørene mine, eller i ørepoppene mine, så jeg var klar. Ok, det her er sikkert en helt sykt dårlig vlogg. Nei, det kan jeg ikke si. Det er en sykt bra vlogg, fordi at jeg vlogger skikkelig masse. Nei, men jeg var jo i besøk. Det var liksom ikke noe særlig mye å vlogge, vi bare satt der. Men nå er jeg hos Theodor. Jeg dro fra Sotra til Fyllingsdal. Klokken er allerede halv ett. Are you ready for 5 timers work tomorrow? Da legger vi oss til å sove, og så ses vi i morgen. Jeg er skikkelig trøtt nå. Jeg våknet nettopp, og jeg har egentlig veldig dårlig tid, for jeg har bare et kvarter meg på å gjøre meg klar. Oi! Jeg begynte å stresse for ingenting. Jeg kan jo bare gjøre meg klart for det, liksom. I dag så skal vi dra og hente en kattepus. Tante bor sånn 1 meter unna meg. Det er veldig enkelt å stjele den kattepusen. Jeg bor veldig enkelt og farge de stedene på brunnen mine som er mest sånn... Nei, de var dritstygge. Ja, sånn var det. Jeg vet heller ikke hva jeg skal gå med. Fordi alle klærne mine ligger skittende i en høyde. Gleder du deg til å få puss? Jeg tør ikke! Volvo er i engelsk! Sånn som jeg skjønte, så tar det 2 timer å komme bort dit. Og vi er der snart, tror jeg. Jeg vet ikke. Jeg følger ikke så veldig mye med. Jeg vil tatuere en katt på meg, men jeg har aldri hatt en katt. For jeg er allergisk mot katter. Og vi er sånn langt ut på Stord, tror jeg. Dette var fin. Ja. Jeg har alltid hatt lyst på en oransje katt. Vi er på McDonalds. Jeg skjønner ikke hvordan jeg orker å være på McDonalds etter den gangen jeg prøvde å være der i 24 timer. Når vi kom hjem så dro jeg bare rett til tantene. Etter det så gikk vi og drakk kaffe hos naboene, men jeg klarte å knekke neglen helt av. Oi, jeg gikk innom. Det er ikke så mye blod der nå, men det begynte å sylble. Jeg slo hånden inn i bordet også, og så ødela jeg det, og nå gjør det dritvondt. Jeg er så teit! Jeg har bare satt i sengen siden jeg kom hjem. Jeg dro ned til tante, og tante plastrerte fingeren min, og så lekte jeg med katten, og så dro jeg hjem igjen. Men jeg tenkte å sette inn et klipp fra da jeg åpnet en junkyard-pakke. Det er mange uker siden jeg allerede gått med de klærne 50 ganger, sikkert. Ok, så jeg er ganske sliten nå, som dere sikkert merker, jeg er ikke så veldig tar. Ja. Så her er pakken, det er bare 2 ting, men jeg er skikkelig gira for det om. Det er noe jeg har ønsket meg. Jeg har ønsket meg denne her skikkelig lenge. Den var skikkelig svær da. Så dette her er klærne. Hettegenseren var litt svær. Og buksen var egentlig bare sykt fin. Jeg likte begge deler.